2, Level 2, was da? Oh, level, oh, du har en ekstra back 2. Jeg tror du så. Åh, oh, seriøst! Fett bra, da kommer jeg. Da tar jeg den som er level 2, da. Get wrecked, nibba. Der gjorde du en mistake, Harald May. Jeg gjorde en mistake. Er du stygg, eller? Hæ? Se, du er stygg. Salia svarme, meshe du lever, madar al vitali, maria ya khala, mera wabdi hamin, yura wa khala, marta al solti, melide shalobar.